Hei alle sammen, da sitter jeg utenfor veggen her og koser meg litt i, jeg sitter jo i skyggen da, koser meg med kullsyrevatten og nettopp etter en rosinbolle. Så i dag så har jeg kost meg veldig, jeg åt nydelig kveite til, nei, farmor på der, jeg åt nydelig kveite til middag som jeg kjøpte på CC Mat i dag. Kjøpte nesten 300 gram av kveite og det åt jeg opp på et måltid. Så det var en veldig god middag. Jeg har aldri smakt kveite før, men det ga melsmak. Smelter nesten på tunga, som jeg skrev på en Facebook-status i dag. Veldig mild og god smak. Litt sånn mildere versjon til torsk, vil jeg si. Og mye finere og litt mer sånn eksklusivt kjøtt da, enn torsken. Men smaksmessig så vil jeg kalle det litt mildere utgave til torsken. Jeg stekte den i panna, jeg tok og krydret med salt og pepper på begge sider, og så stekte jeg, dyppet jeg den i kveitemjøl, og så stekte jeg noen minutter i panna, snudde den flere ganger, stekte den et par minutter, og snudde den, og stekte den et par minutter til, og sånn. Og så solgte jeg den med kokte poteter og grønse, sånn grønnsaksblanding og tatt. Så det var fryktelig godt, da koset jeg meg, og det er en middagsrett som er noe av det beste jeg har smakt på fiskefronten i hvert fall. Så det er noe jeg vil ha mer, men det er såpass dyrt at jeg kan ikke ete det ofte. Denne kveite jeg kjøpte kostet 555 kroner kilo, så det ble 160 kroner da. For nesten 300 gram. 288 gram, dette er noe jeg har kjøpt på et gavekort jeg har fått. For da jeg spilte på sånn glasang på Gjøvika for en stund siden, så fikk jeg et gavekort på 500 kroner på CC. Og da svidde jeg av hele det gavekortet på CC Mat, så det ble nesten 300 gram av kveite. Det ble cirka en kvart kilo med urfilet, som jeg skal ha en annen dag. Så ble det to fiskekaker, og så ble det en konfektask med svingskonfekt unna meg, for det synes jeg er veldig godt. Svingskonfekt, og så ble det en påse med sånn parisienne fiskesaus, og så ble det en påse med rosinboller. Og så ble det en påse med grønnsaksblanding som jeg skulle ha tatt middagen i dag. Det var det jeg kjøpte meg for gavekortet mitt. Da måtte jeg betale 13 kroner utenom, som gikk over. Gikk over et gavekort med 13 kroner, for gavekortet var på 500 kroner. Så da har jeg koset meg med deler til deg i dag. Konfesasken skal jeg spare seg litt lenger ut i mai. Jeg skal ha en sånn helgegodter, ikke nå til helgen, men neste helgen. Da skal jeg kose meg med konfekt, så skal jeg nyte da at jeg har fått lønn for streven når jeg har spilt på denne gladsangen. Der hadde jeg ikke regnet meg å få noen betaling, så jeg ble veldig overrasket. Jeg fikk et gavekort på 500 kroner og tenkte at nå skal jeg kjøpe meg noe jeg ikke kjøper det vanlig. Unne meg noe jeg ikke ville kjøpt meg hvis jeg ikke hadde fått gavekort, så alt det jeg har kjøpt nå var ting jeg ikke ville kjøpt ellers da, kan du si. Ja, rosinboller kunne jeg kjøpt ellers, og urfiléen, det er ikke så dyr, den koster halvparten til det kveita koster, og ur, det er jo innmari godt. Så det kan jeg ha kjøpt meg likevel en dag, for den hadde jeg i fjor sommer, det var innmari godt. Når jeg skal urfilé, da liker jeg å ha sitronattatt. Da skjærer jeg sitronskiver, og så dupper jeg hver enkelt fiskebit opp i sitronskiva, så jeg får sitronsmak på fisken, for jeg gjorde det bare i barndommen. Da stekte mamma støtt urått meg på sommeren, da var det sånn høydepunkt når vi fikk urfilet med agurksalat og sitron og sånn til middag. Da åt de ofte der under apalen, epletreet våre sitt i hagen, da hadde vi utemøbler. Så satt de ofte der og åt når urmiddagen midt på en varm sommerdag. Det er noen av de kjæreste barndomsminnene jeg har fra sommeren da jeg var yngre. Så den urfileten, den kjøpte jeg meg at i fjor sommer, og det var veldig godt. Da satt jeg ute. Jeg har ikke noe apall å sitte under her, men jeg satt inn hos veggen ved etter kaffebordet vi har her. Så det var jo et nydelig måltid. Så jeg gleder meg til at jeg skal urat en dag også. Jeg har frøset ned så lenge. Og så skal jeg ta noe på at mitt salt for lenge og lage meg middag med den. Og den fiskesausen jeg kjøpte, sånn parisienne fiskesaus, den skal jeg ha på fiskekaken jeg kjøpte. Den tror jeg passer bra på fiskekaken. Når det gjelder ren fisk, så foretrekker jeg å et den uten noe saus på. Så jeg får liksom kjenne mest mulig den rene, gode fiskesmaken da. Så jeg bruker aldri saus på ren fisk, men på fiskekaker. Det synes jeg er godt med en saus. Og den parisiennesausen, den brukte jeg mye for en del år siden. Jeg trodde den var godt ut av sortimentet. Men de hadde den faktisk på CC Mat, så den skal jeg lage meg at fiskekaken den dagen jeg skal ha da, på middag. Så jeg skal
koser meg med mye god mat fremover, men som vi prater på god mat, så skal det jo 17. mai over i morgen. Og hvis det blir så vi blir hjemme på 17. mai, så skal jeg kjøpe en indrefilet til okse som jeg skal steke. Kjøpe to sånne stykker med indrefilet, så blir det passe mengde av to personer. Da skal jeg steke det på 17. mai med, ja, jeg skal ha kokte poteter, makaroni og noe brunaktig saus på. Samboeren skal få det hun bruker på å få. Det blir vel potetbåter og løk og maiskorn som jeg lager tenner, og bernesaus skal jeg ha. Så da, hvis vi blir hjemme, så blir det da indrefilet til middag på 17. mai, for da vil jeg ha litt finere biff enn det vi har ellers på lørdaga. Vi har jo biffmiddag nesten annen hver lørdag, men på 17. mai så vil jeg klemme til med indrefilet, for vanligvis er det mørbra biff og ytrefilet jeg lager, men på 17. mai så vil jeg ha litt mer festmåltid. Så da koster det på en indrefilet, og da kommer den på drøye 200 kroner for oss to, tar jeg ikke. Ligger vel på en mellom 500 og 600 kroner kiloen, og så blir det sånn cirka en mellom 300 og 400 gram, kanskje 400 gram, og da kommer vi vel på en mellom 200 og 250 kroner, og det er det verdt på en 17. mai, synes jeg. Skal nå ut og jeg tar middag på en kafeter, en restaurant, som må nok atskille høyere opp i pris for en middag til to personer, så jeg vil skal være hjemme, så er det likevel en rimelig 17. mai middag å koste på seg en indrefilet, synes jeg. Så slik er det. Men det har vært en liten prat om forskjellige matgreier i dag, derfor bli med deg. Jeg tror jeg stopper videoen her, og så tar jeg gjerne imot kommentarer under hvis du har noe å si på det jeg har sagt. Så takker jeg til dere som har sett på, så ses vi ved en senere anledning. Ha det godt så lenge.